Hei og velkommen tilbake igjen til en ny episode, og det er tid for deg her på wrestling.no. Nok en gang så skal vi snart samles i Kanonhallen på Løren i Oslo for å oppleve fantastisk wrestling på aller høyeste nivå. Det er norske Hannibal som har kvalifisert seg til å utfordre danske Chaos om titlen European Heavyweight Champion. Og som vanlig kan du kjøpe billetter og reservere deg plass på billettservice. Og du kan også benytte deg av tusenvis av Narvesen-kiosker for å sikre deg plassen på første rad når det skal kjempes om den aller gjeveste titelen i Europa. Billettene legges ut for salg torsdag den 6. februar, og da er det første mann til mølla som gjelder. Jeg får minne om at det var faktisk utsolgt på NM i Tag Wrestling, så hvis du vil ha en god plass, så bør du faktisk være tidlig ute. Dersom du lurer på hvem den regjerende europamesteren egentlig er, så kan du lese et intervju med Chaos på wrestling.no i dag. Alle vet at det er deilig å være norsk i Danmark, men gjelder det også den andre veien? Vil nabofeider og sår fra unionstiden blusse opp igjen? Eller stiller han med billig øl og røde pølser når han forbereder seg til slaget i Kanonhallen den 22. februar? Det er liten tvil om at norsk wrestling nå holder høy standard, og den regjerende norgesmesteren har også fått en ny konkurrent å bryne seg på. Faktisk har Knoke aldri fått utfordre noen av norgesmesterne tidligere i sin 8 år lange karriere. Regjerende mester Garm Støylen har møtt god motstand, men har fortsatt klart å forsvare benevnelsen Norges beste wrestler i hele 15 måneder nå. Knoke og Garm har møtt hverandre tidligere i historien, men det har aldri stått om høyere premie enn dette. Knoke dengte Argon blodig på Powerslam, og stilte med veteranen Grom på årets NM-turnering for Tag Wrestling, og leverte også der en meget bra kamp. Så Knoke er forberedt. Da blir det spennende å se om Garm også klarer å forsvare dette. Jeg har fått æren av å vise første kamp i NM-turneringen i Tag Wrestling. Det var en spennende form for turnering som ble avholdt denne gangen. Det var 6 lag som stilte til start, og finalen gikk som en treveis eliminasjonskamp. Det vil si at de 3 innledende kampene gikk først, og så får du en finale til slutt. Første kamp gikk mellom 2 veteranlag. Det var Gromknoke som møtte Rainmakers til en vanvittig spennende åpningskamp, og den skal du få se nå. Ikke glem å dele meningene dine med oss, og sjekke ut wrestling.no hver eneste torsdag, hvor det er tid for deg. Da er vi inne fra Pulshallen. Det er NM i Tag Wrestling 2014, og forbundskansler Vold og Trym skal lose dere gjennom denne første semifinalen på vei mot kronen i Norgesmestere i Tag Team. Det er jo en forferdelig spennende måte å arrangere turnering på dette her. For i dag så skal vi nemlig vite det at det er 6 team som stiller til start, og hver får sin innledende kamp for å så ende opp i en finale hvor 3 tag team skal møtes sammen. Ja, det er jo første gang vi prøver en slik turneringsform, og det vil jo da bli eliminasjonsregler i finalen. 2 menn i ringen, du kan tagge til andre lag hvis du så vil, og så må første lag elimineres, og så et til før 1 lag står igjen på toppen av haugen og kan krones norgesmestere i tagwrestling. Det er jo noen helt nye belter som skal kjempes for her i dag. Fantastisk flotte belter også. Jeg ser du har hatt med deg her i dag. Altså, spennende saker. Ja, absolutt. Det har jo vært en tagteam før i Norge. Vi har hatt en turnering hvert år. Vi har blitt kjempet om siste årene Isak Reigns minnepokal. Men nå har vi også bestemt oss for å slå til med belter som på samme måte som Norgesmesterskapet i single wrestling må forsvares jevnlig på show mot utfordrende lag. Jeg legger merke til mottakelsen Rainmakers fikk her. Den var jo litt blandet, så jeg lurer på om det er det at noen kjenner dem fra før og andre ikke gjør det. De av oss som kjenner dem fra før hadde kanskje ikke vært like begeistret over entrancen deres som for eksempel nå det Gromknoke opplever. 2 veldig populære klovner. Ja,
de som har følt oss en stund husker jo Victor Dahle som knuste en stol over hodet på sin venn Adrian Storm for noen måneder siden. Ja, jeg ser jo at det tydelig hvilket lag som publikums favoritt, og det de to på utsiden, Hedmarkingen og Telemarkingen. Ja. Jeg ganske stor fan av å gjøre det som trengs for å vinne denne kampen, og sånn sett så kan jeg jo kanskje si at Rainmakers jo en av de som ikke har like store hindringer når de kommer til å ja, gjøre det lille ekstra som trengs for å vinne kampen. Mens Knoke og Grom kanskje, skal jeg si, følger reglene litt bedre. Følger reglene og bryr seg om publikum. Rainmakers tror ikke de bryr seg døyt om publikums. Det ikke en reaksjon eller mening. Ganske tydelig, men de også så sikre på seier da, siden Victor Dahle faktisk var den første tag team-mesteren som fant seier i landet. Og Aaron Frost også en stor favoritt og har wrestlet internasjonalt i mange år. Victor Dahle kan jo bli den første som vinner Norges mesterskap i tag wrestling med to forskjellige partnere. Nå vi i gang. Det Dahle som åpner sterkt mot Knoke og sender han inn i hjørnet. Aggressiv start her fra Dahle. En smell som ringer litt i hodet på han, denne Knoke allerede fra start, så skulle kanskje vært med litt mer på ballen fra første. Og der har vi allerede første pin, og det var bare to selvfølgelig. Om strange sier så legger jeg kanskje merke til at vi har en helt ny dommer i dag som følge av den kontroversielle dommerboykotten som Thomas, Sigbjørn og Jonas valgte å innføre mot meg. Så da måtte jeg hente en gammel kompis. Dette er Knoke, kanskje ikke helt rent mer i posen, men effektivt kan man jo si at det er. Riktig. Atomic drop der på Victor som kjenner det langt opp i korsryggen. Ser ut som om Knoke og Grom faktisk har det helt greit. Det vel spørsmålet om de har fått trent litt sammen, selv om de geografisk er et stykke fra hverandre til vanlig. Da. Ja, innlandet er innlandet. Bøtteknott er bøtteknott. Ja, det spørs det. Ja, det en fin bulldog der fra Grom Gravali, som er norgesmester i single wrestling to ganger, men aldri før i tag wrestling. Det der mot Knoke. Så det ja. Så får vi se et ganske bra samspill her da. Dobbelt suplex som står der og lar... Hva er det de gjør? Nei, de står der og lar gode renne til hodet på Victor. Det veldig... Utrolig hvor lenge de holdt det. Veldig slitsom for Victor å få så mye blod i hodet. Med at Victor er ganske surete etter den. Victor, rutinert! Victor har jo vært i ringen helt siden start. Bør kanskje, har kanskje veldig lyst nå til å tagge inn Aaron. Dette hadde vel vært en god, et godt tidspunkt å bytte på nå. Så det ser ganske sliten ut, Victor, nå. Senton fra Knoke, som blir liggende. Det er en pin, det her, altså. Det er en pin. Hva gjør dommeren? Åh, det kommer en til! Snakker om pannekake. To lang senton her. Ja, nei. Hvorfor de har ikke dømt teltet, men natt om det. Det er Grom og... Oi! Det så ut. Der får i hvert fall Victor bytta, selv om det er så mistenkelig ut som man gikk for øynene der, Dahle. Nei, jeg synes det så ut som en ganske rein oppgaturge. Samt kanskje traff noen øy. Det var en knee-drop fra Aron. Jo, helt fullt her i publikum i dag. Det er veldig flott å se. Det er et bra grep der, Aron. Det er ikke Aron de heier på. Nei, det er Grom. Grom, som faktisk tok titelen, Norgesmestertittelen, fra Aron i City. Oi, oi. Skikkelig judokast der fra Aron. Som nesten ut som et helt instinktivt grep.
gutta kan jo virkelig måle litt styrke. Et spark som traff midt I paneten, men... Grønn kommer seg ut. Kommer seg ut der. Litt lang tid ut av Ronær, men han bruker litt tid på lov på kaget på den nye dommeren. Og får et par snaftige susere I bagen, men svaret... Det holder ikke. Det gjør det ikke. Det holder ikke. Kjennes av gårde. Oi, hopp over. Nei, det her går alt for sakte, Grønn. Kjennes av gårde igjen. Åh, flertek fra Grønn. Der, ja. Der har vi det. Jeg synes nesten han skulle ta med seg et av lyskasterne fra taket der. Det det Knokke som inne. Og han får med seg publikum. Det jo få som så... Kom igjen da! Kom igjen da! ...til å få med seg publikum som Knoken. Aron ber om å få slippe, men... Så Knokke bruker alt for lang tid her. Alt for lang tid. Det en liten tid? Ja, det det. Plante ordet Aron rett til kampassen, og det må være halvårsen. Hva gjør dommeren? Nei. Ja. Heldig jeg så slipper en avvarsel, Victor. Nei, han får en avvarsel, ser du sånn. Ja da. Fikk avvarsel, faktisk. Fikk avvarsel. Lovlig sent. Bare litt diskusjon først. Da, en fin drop ut rett I hjørnet her, som sender Knoke på dask ned I bakken. Og en ny pinfall. Og ser... Åh! Prøvde seg med beinet på tauet der, Aron. Ja, alt for tett. Tett innpå. Det smarve her, og smarve der. Det går ikke I knokesfavør akkurat nå. Nei, nå igjen fanget I feil hjørne av ringen, og Aron... Grom tar... Grom ordner dette, vet du. Nei, men... Ja, der oppdager dommer hva som skjer. Og der knokker jeg kjempe seg ut. Bom! Og klarslag. Sender knokker hardt ned I blokken. Og der kommer Victor inn igjen. Så katter opp. Da vet vi hva som kommer. Det flying legger opp. Ah, klassisk Victor Dahle der. Den nydelig, og den setter ut knokker ganske godt, men ikke godt nok. Men hver gang Knoke eller Grom bruker kreftene sine på å sparke ut, så en ett steg nærmere tak og regnverkes ett steg nærmere finalen. Hva det som skjer? En potetkullpose I spill? Nei, de jo bare narr av Knoke som kanskje litt mer korpulent enn de selv Det utrolig ufint, men aldri noen som blir diska for å ha brukt potetkullpose I ringen, så det jo ekstremt uhygienisk. Alle dager. Hva dette for noe? Aron har nå... Står nå ringside med en pose potetgull. Mens Knoke I et... ...heller dårlig... ...en heller dårlig posisjon for øyeblikket. Du skal ikke så fristet ut av dette potetgullet. Nei, altså det ligger jo rundt omkring I... ...skittende ringen her. Her har vi tre. Hvordan har han klart å smugle inn en potetpose? Det lurer jeg på. Dommeren skal I hvert fall ha for at han teller veldig fort denne kampen. Ja, her må man være på bevakt. Men hør, det også mange som heier på Victor I denne kampen her. Og, det mange, eller det to? Flertall. Jeg synes jeg hørte flere enn én. Det kan være at han har kjøpt en av billettene på billettservice og sneket inn dama si eller en familiemedlem eller to. Oi. Nei, nå har Knoke fått mye juling ganske lenge, altså. Så det ser ut som at Rainmakers ikke har noen problemer med å gjennomta det gode samarbeidet de hadde tidligere, selv om de aldri har vært I finalen I NM I Tag Wrestling før. Største da bodyslam på Knoke. Knoke har prøvd å komme seg til karriere nå, men det jo ikke mye igjen I nå, altså. Fin elbow drop. Den elbow dropen der, så det jo ganske slutt. Det nå over? Dette første kamp? Nei, det ikke over enda. Det ikke opp. Det klart når en mann på nærmere 100 kilo hopper 2 meter opp I lufta og lander med en albue I mellomgolvet ditt, så skal det litt til for å komme seg unna det. Men Knoke en slik mann, og nå får vi håpe at Grom
får publikum enda mer ned, slik at Knoke får krefter nok til å komme seg unna. Nå gjelder det Knoke. Ja da, kommer seg unna, vet du. Men kom deg ut, Knoke. Nei, han skal, ta litt hevn, og han slår, gir Aron flere strake høyre. Men Aron jo mye bedre på. Nei, Knoke, dette her spilte du dårlig. Åh, nei da! En swing inside slam fra Knoke, men nå! Jon rett bak det, og han klar. Han vil inn. Der Victor inne. Der Grom inne. Dette her spennende. Victor jo atskillig mindre enn Grom, og Grom klar og denger nå begge to. Det to mot en, men det Grom som har kontroll. Du trenger bare en Grom mot disse to gutta. Bare slik at nå, han har hvilt lenge. Victor trekker seg heldigvis ut av ringen, det tror jeg fornuftig han. Nei, da, han blir tatt inn igjen. Ikke om han slipper unna. Begge to, og dette her Nei, hva skjer da? Nei, det gikk jo ikke. Det var jo nesten. Dette hadde... Klarer Grom å bodyslamme begge disse to gutta samtidig? Nei! Oi! Det helt vanvittig! Det må i hvert fall være... Nei, ingen skal gå på. Det kan ikke være noe pinfall. Stakkars Aron. Det ble telt til to, men det ligger fire stykker som... Grom ramlet bare over. Strødd i ringen. Knoke mennesker som står på dommeren. Hvem er det som er gjeldende i ringen? Er det Knoke og... Det kan... Det må være Knoke og Victor siden dommeren har dette gå. Åja, skal Knoke spise potetgull, blir fristelsen for stor. Ja da, han går helt... Nei! Han begynner å stompe potetgull. Ikke noe potetgull. Headbutt på Victor. Body drop. Kan hende det var helt feil type potetgull. Kan hende det ikke var sær og fyrer. Knoke likevel salt og pepper, men... Det må vel det, ja, nei. Det viser seg at han gir mer pepper nå, og kanskje Victor får litt salt i såret da han nå landet opp dette her potetgull-grise nå. Slå en ordtak. Og der forsvinner Knoke ut av ringen. Mens Victor ser jo ikke Grom. Og kan vi få se fossefall? Nei, kommer ikke unna! For en retur! Og begge to aktive nå, og Aron kommer seg ut, og vi får en pin fra Victor! Der har vi de første seierne! Det Rainmaker som vinner etter en fabelaktig avslutningstrio med manøvre her. En inverted lungblower fra Victor, etterfølt av et superkick fra Aron, etterfølt av Victors avslutningsgrep, en IKO. Og så griser de enda mer, og i sin syn på funksjonærene som må rydde opp det her etterpå. Rainmaker står altså til finalen her i dag, men jeg vil poengtere hvor fantastisk bra dette Gromknoke-laget egentlig fungerte. De har jo ingen erfaring sammen fra tidligere, annet enn litt godt vennskap og kommer fra innlandet og liker sauer sikkert. Men utover det så var det en fantastisk innsats. Veldig bra innsats, og med litt mer samkjøring, litt mer trening. Og altså, første kampen der nødvendig var mot Rainmaker, så han kunne jo ha fått en enklere build-up, for å si det sånn. Ja. Hjertelig takk, forbundskansler Vold og Trim takker for seg. Vi tilbake igjen neste uke med enda mer tid for deg. Takk for det.